alle sammen, tar jeg direkte innenfra et lite fjellvatten, like overfor Savalen. Og her fiskes det i timesvis. Nå hadde vi litt uflaks i fjor, at vi mistet en fisk. Vi hadde den på kroken, og så glapp han akkurat når vi skulle ta den på land. Og da har vi selvfølgelig gjort noen tiltak. Da har vi fått kjøpt en håv her, eller fått i gave en håv. Foreløpig har vi ikke fått noen særlig bruk for den. Når man fisker, så må man være veldig tålmodig. Man kan ikke freie med å få fisk på 1, 2, 3. Nå skal vi høre med skjesfiskeren her. Har du fått noen napp? Nei. Ingen napp, nei. Nei, vi får følge med her. Den vannet er jo bare helt nydelig. Du har mark og fluer og dupp. Sånn, ja. Oi, det var bra. Lykke til!